en tre. Kan jeg riste en tre? Ja, etterpå kan vi riste et tre. Ja, men jeg lover. Det er veldig sterk. Ja, det er helt sant, det er ikke stor. Akkurat som hulken. Akkurat som hulken. Velkommen til familien L. Greien er den, at vi har et ganske spennende liv. Vi holder på med så mye forskjellig. Vi er ferdig med å starte opp vår egen business. Vi har lyst til å reise rundt og holde foredrag om ekteskap og familie. Vi holder på å drive en bibelskole. Vi leder en menighet. Og vi har utrolig mange jern i ilden. Og vi er i en sånn sesong der vi virkelig... Det skjer mye nytt, vi skjønner mye spennende. Så vi har lyst til å ta folk med på den vandringen, og vi tror det kan være til stor inspirasjon til folk. Vi har virkelig lyst til at folk skal gå etter drømmene sine. Og vi har lyst til å ta folk gjennom de utfordrende tingene, og de fantastiske tingene faktisk med å gjøre det man drømmer om. Ja, det var litt vondt. Okay. Ja, vi snakkes!